Dette har skjedd. Vi jo samlet her I kveld for å kåre halvårets beste sender. Han skal også dekke poker-VM. Og det jo som kjent, Espen! Det som var litt overraskende var omfanget av premien. Og ikke nok med det, Espen. Vi sponset deg med 60 000 kroner som du kan spille for deg med. Som dere vet, så skal vi satse på web-tv I Røyken Hurums Avis. Og der kommer du og Kenneth inn nå. Hei! Dere skal dekke den seansen der nede. Her firmakortet. Yes. Jeg skal ikke skuffe deg, vet du. Terje, ass. Han så utrolig fin mann. Det veldig mye som skjer der ute nå. Nå er det viktig, Kenneth. Jeg tenker først og fremst at jeg må I hvert fall se bra ut. Hør. De kule, ass. Men det jeg mest nervøs. For nå føler jeg liksom at vi må levere nå. Jeg klarer det. 1, 2, 3. Ikke glem, Odd. Vi hater klem. Klem, babygum. Klem. Hei! Hei! Hei. Hei. Espen! Henrik. Hyggelig. Hei. Espen. Hyggelig. Espen. Thomas, hei. Espen. Koselig, altså. Hva gjør du her? Jeg skal spille poker. Det skal dere også, eller? Ja. Og så lager jeg en sånn dokumentar for avisen jeg kommer fra, da. Hvor skal du filme det? Hvor skal du sende det? Det skal sendes på Røyken Hurums Avis. Sånn etter første webserien vi lager. Det greit å vite hvem som, om hva som hva vi med på. Ja. Det kan vi sikkert ta, vi kan. Ja, men vi fikser det. Ja. Ja. For det jo ingen som har sagt at vi skal bli... Nei. Det liksom rettigheter med sånn TV2, for vi alle, vi her jo... Ja, det skjønner jeg. Jeg skal ikke være på Røyken Hurum. Du har vinnet nesten Oscar også, kan ikke ha det her på Røyken Hurum og viser det litt, altså. Nei, det er ikke noe drit, altså. Jeg lover dere. Nei. Hvor bor du? Jeg har rommet oppe. Du skal bo med oss, ja? Ja! Ok. Det blir... Ja, med kamera og hele gjengen. Det jo kjempestemning, det. Ja. Ja. Hva skal du gjøre for noe? Hva skal du filme bare poker? Ja, jeg skal... Kenneth filmer meg. Følger meg liksom I pokerturneringen. Og så skal jeg dekke litt hva poker-VM da. Vesopp og sånn. Du har betalt av Hurum-avisa til å spille. Ja, ja. Så du har kastet 60 000 kroner ut av vinduet. $10,000. Jeg vet det. Nå, det var 597. Ja, det godt budsjett I det Hurum. Det blir jo en bra dokumentar, regner med. Altså, vi regner med TV-en din. Ja, ja. Når du der, så blir det helt kongen. Ja. Men det blir gøy. Dette tror jeg. Gå ut og spise litt. Gir du ta en kaffe til meg? Regular. Regular, ja. Her. Men da setter vi... Ja. Ja. Jeg må ha noe solkrem, jeg. Det var jo litt sånn... Hva skal man si? Litt sånn flaut, da. Siden vi ikke kjenner hverandre så godt og sånn, så blir det jo litt sånn alltid I begynnelsen. Når du møter nye folk, så blir det litt sånn... Sånn stemning. Men det liksom... Jeg føler liksom at det kom... Det ble mer og mer god stemning, og de lo litt, og... Og Henrik, Todesen, han satt jo ved siden av meg hele tiden. Og følte vi fikk en god kjemi, så vi burde kanskje spørre han om vi kan gjøre et intervju bare med han, da. Vi på Kenneth? Klarer jeg? Ja, da vi klarer. Da ønsker jeg velkommen til det første poolside-intervjuet her I huset I Las Vegas. Og den første jeg har med deg, Henrik Todesen. Velkommen! Hei, hei! Hei! Hva det her egentlig? Du skjønner, jeg jobber som annonseselger. Og så vant jeg. Ble halvårets beste selger. Men du journalist også, da? Du må være litt sånn flere... Nei. Jeg bare selger. Det jeg lurer litt på jo om du... Skal, om du faktisk gleder deg til poker-VM, du skal jo spille der. Ja, det selvfølgelig, det gjør jeg. Det jo det største innen poker-verden dette her, så det jo... Hvor mange tenker du kommer til å bli med? Cirka 6000. Cirka 6000? Cirka 6000, ja. 6000 stykker? Du, ja.
det... Men det her, det nytt for deg? Det her helt nytt. Jeg har aldri intervjuet noen før, så det helt nytt for meg. Mm. Også det at det mange med I VM I poker. Jeg visste det var mange. Ja. Så, men det men det her, det... Men sånn, hva det beste med poker? Hva mener du? Ja, hva det liksom, hva det beste med poker? Det liksom sånn, ja. Hvis du sier hva det beste med fotball, så det å score mål. Ok. Ja, hva det beste med poker? Ja, det å vinne. Da vil jeg ønske takk til deg, Henrik, for at du tok deg tid til å komme og, på et intervju. Og så lurte jeg, kanskje jeg skal spørre en av de andre nå. Om de har lyst til å bli intervjuet. Vet du hva, hvis jeg hadde vært deg, ja. Jeg tror ikke du får noe mer ut av de her, så utenfor Rio, der hvor det spilles, der det sykt masse folk. Hadde jeg vært deg, så hadde jeg stikket dit. Ja, nå. Det god idé. Tusen takk for at du kom. Takk skal du ha. Det var hyggelig. Ja. Ja. Vi ses etterpå, vet du. Vi skal på noe sånn greier I kveld, men... Ja, vi blir med. It's the wrap! Ja, vi på? Ja, da kjører vi. Da vi her utenfor Vesopp, og det her den store pokerturneringen skal spilles, og vi skal gjøre litt sånne intervjuer her I forkant. Can I ask you a question? Certainly. Are you here for the tournament? I am indeed, yeah. I am. Have you played before? No. Excuse me, sir. I don't speak English, I have Espanol. Okay, Espanol. Du ser jo at folk forskjellige når det gjelder... Det ikke det, han Jason... Alexander? Seinfeld? Excuse me. Mr. Alexander? Mr. Alexander? Hi. Hi. My name is Espen. Nice to meet you. Nice to meet You're you Jason too. Alexander. Every day. Every day. Can I just take an interview with you, please? Yeah, just for a moment? Sure. Can we do that? We have time? Yeah. Can we take it over? We're moving? Yeah, we're moving. We can take it over here. Okay. So, yeah. Mr. Alexander, yeah. You are playing the tournament? I am, the world main event, World Series of Poker. Have you do any preparation for this tournament? Yeah, I play some kind of poker every day. You do? Yeah, mostly against a computer to try and learn statistics. And it's kind of like playing with, do you have flashcards over? Do you know what flashcards are? Flashcards. So, have you what is your future plans, Mr. Costanza? Are you doing any more... Really? You want to go with Mr. Costanza as opposed to Alexander? Do you want me to answer as George or do you want me to answer as like me? Sorry. It's quite all right. I just wasn't sure. Sorry. That was stupid of me. But it happens all the time. Mr. Alexander. All right, so you want him. Yeah, okay, you want that guy. I want the real guy. Yeah. And can I take a picture with you? Hasn't this been on the whole time? Yeah, but I need it on my telephone. Oh, thank you. Was it good? Yeah? All right. Thank you very much. Tror du han likte det bra? Med intervjuet? Jeg tror det gikk bra. Kan at han ble sur fordi jeg sa Castanza? Tror du det? Og kan at jeg rota det til skikkelig. Det var Jason Alexander. Vi må ringe Terje og si det. Hei Terje. Hei, det Espen. Sov du? Jeg skulle bare si at jeg akkurat intervjuet Jason Alexander. Ja, han George fra Seinfeld. Jo, helt sant. Hva sa han? Han var dritfornøyd, Terje. Han sa at vi fikk lov å gå ut og spise middag på kortet. Det ble Kentucky Fried Chicken.